Da Stortinget behandlet budsjettet i fjor, så uttalte justisministeren følgende: Stortinget I dag invitert til å ta stilling til en historisk satsing når det gjelder kampen mot kriminalitet. Det det største justisbudsjettet vi noen gang har vedtatt, og den veksten vi står overfor, særlig når det gjelder politiet, må vi langt tilbake for å finne maken til. VG har også da meldt at man må ha minst 360 vakanser I år, som følge av at 180 millioner kroner flyttet fra politidistriktene til en sentral IKT-satsing, tall som regjeringen har tatt på det sterkeste avstand fra. Det har nå da regjeringen hatt flere måneder på seg på å avkrefte, og hvis det ikke stemmer, hva korrekt? Hvor mange vakanser vil politiet ha I sine vaktlister I år? Når statsråden evner å detaljregulere antall stillinger til for eksempel Østfold, så antar vi at man på tilsvarende måte kan svare på det. Regjeringen har gjentatte ganger uttalt, også på regjeringens hjemmesider, at I 2009 og 2010 så vil politiet styrkes med 1100 årsverk. Da representanten og Høyres partileder Erna Solberg stilte statsministeren spørsmål om dette I spørretimen for et par uker siden, så svarte statsministeren følgende: han synes det var viktig å bekjempe kriminalitet. Det synet for å si det sånn, ikke spesielt oppsiktsvekkende, men spørsmålet dreide seg også da om antallet ansatte I politiet. Kan statsråden her I dag avklare om vi får 1100 nye flere årsverk I 2009 og 2010? Håper vi å få svar på. Og ikke minst, ved budsjettfremleggelsen visste man da ikke at behovet for midler til IKT I politiet kom til å bli satt opp mot midler til nyansettelser. Da denne interpellasjonen ble stilt, så hadde vi et lite håp om at situasjonen hadde vært bedre I dag, og at mediene hadde overdrevet. Dessverre så har den siste måneden vist det motsatte. Vi ser at politihelikoptere blir satt på bakken I påsken og også senere. Dette skulle på eget budsjett etter avtalen med Justisdepartementet, og nå må Oslo politidistrikt kjøpe det for 30 millioner selv. Det oppfattes av Oslo-politiet og deres tillitsvalgte som et klart avtalebrudd. Og det medfører at driftsbudsjettet blir halvert om man ikke får en døgnkontinuerlig beredskap. Det vil si en nedbygging av helikoptertjenesten. Det går også utover motivasjonen til mannskapet, som også attraktive på det sivile marked. Fra Høyres side frykter vi, når vi først inne på årstidene, for sommerbemanningen I politiet. For hvordan skal for eksempel politidistriktene ha midler til å ansette sommervikarer når det ikke midler nok til å fylle vaktlistene resten av året? I VG 21. februar 2010 så meldes det om at nyutdannede politibetjenter må også melde seg på NAV fordi det ikke lønnsmidler til å ansette disse. Og I Asker og Bærum politidistrikt så må man redusere med 50 stillinger. Det meldes fra flere steder at man må nedprioritere ordenstjeneste, og det varsles at flere stillinger vil bli holdt vakante mot sommeren. I svarinnlegget fra statsråden så vil jeg tippe at statsråden kommer til å si at opptaket til Politihøgskolen var for lavt en stund, og at DNA-reformen en suksess. At opptaket til POS var lavt en stund, det det ingen tvil om. Der har vi alle et felles historisk ansvar. Man startet en opptrapping under Bondevik II, og denne regjeringen har fortjenstfullt nok økt opptaket betraktelig hele veien med Høyres støtte. Men første bud må jo være at det jobb til alle disse nyutdannede politifolkene som ble lovet og garantert jobb I fjor. 460 studenter nå på vei ut I det uvisse, og flere studenter ser på alternative steder å jobbe, som for eksempel Forsvaret. Vi har vært I kontakt med flere på POS som frustrerte, og vi har blitt gjort kjent med flere studenter som for eksempel I Hedmark flytter hjem til sine foreldre og melder seg rett på NAV. Apropos Hedmark, så håper jeg også at vi kan få en bekreftelse fra statsråden om man har lagt operativ grensekrim på is, eller ikke, som enkelte polititjenestemenn melder til oss. Høyre har vært opptatt av økt opptak på Politihøgskolen, men vi har også vært opptatt av at ikke man skal lempe på kvalitetskravene. Vi ser nå at det oppstår konflikter mellom dem som har blitt kvotert inn, og andre studenter, og de fysiske kravene har blitt nedjustert. Og I forhold til hva man da får ut I andre enden, så kan det være grunn til å utfordre statsråden på kvaliteten på alle dem som våre kommende politifolk. Gjennom hele vinteren så har vi hørt fra samtlige politidistrikt at mangelen på varetektsplasser så prekær at mistenkte for alvorlig kriminalitet slippes for varetekt, rett og slett fordi det ikke varetektsplasser å oppdrive.
Statsråden har gjennom hele sin virketid vært opptatt av å redusere soningskøen, men spørsmålet om det har skjedd til en pris som da de ansatte har betegnet som århundrets profesjonsdrap. Belegget i norske fengsler har vært svært høyt, tidligere nær uforsvarlig høyt. Over tid så har det vært krevende for innsatte og ansatte, og varetektskapasiteten har naturlig nok da blitt preget av det. Og vi vet at det plasseres folk på åpen soning, fordi for eksempel Oslo fengsel er fullt, og man vil frigjøre varetektskapasitet til politiet. På denne bakgrunn så fremstår det som litt merkelig at man gjerne tar æren for reduserte soningskøer, men ikke det samme ansvaret for en uholdbar varetektssituasjon. I Aftenposten 22. februar 2010 så vises det til at Norge, grunnet manglende varetektskapasitet, gjentatte ganger har fått kritikk av FN og Europarådet i forhold til bruk av glattcelle. Det er noe å tenke på. Flere har påpekt at det råder et prosjekttyranni i politiet, og at den politiske overstyringen av politiet gjør at man i sum kommer dårligere ut. Det er grunn til å stille tilsvarende spørsmål knyttet til styringen av politietaten, som den diskusjonen man har hatt i forhold til øremerking av midler i for eksempel kommunesektoren. Veldig mange politifolk opplever en politisk detaljstyring fra toppen som rent ut hindrer dem i å gjøre en så effektiv jobb som de kunne ha gjort. Og når for eksempel justisministeren forsøker å detaljregulere hvor mange stillinger skal ligge hvor, så er det nesten grunn til å lure på hva man egentlig har Politidirektoratet til. Misforstå meg rett, Høyre er for et direktorat som styrer landets 27 politidistrikter og spesialenheter, men Høyre er altså bekymret for at det politiske behovet for å sette noen politiske vimpler rundt omkring faktisk bidrar til mindre effektiv bruk av midler og et dårligere resultat til slutt. Vi politikere bør ta inn over oss den kritikken som har kommet fra for eksempel Riksrevisjonen. Vi gjør på ulike måter, enten det er posisjon eller opposisjon, så pådytter vi politiet 100 oppgaver og vil at alt skal prioriteres, men betaler for 50, og lar i mange tilfeller politiet stå alene om å foreta de prioriteringene vi ikke gjør. Vi vet at befolkningen har de siste årene økt med 300 000, mens det i samme periode i realiteten har vært null vekst i antall operative polititjenestemenn. Eksempel på økning i arbeidsoppgaver så kan man se på utlendingssakene, som har økt med 150% de fleste distriktene. I Sør-Trøndelag for eksempel så melder PF at denne saksmengden har økt fra 7 000 i 2002 til 17 000 i fjor. Summen av alt det som har skjedd er at over tid at vi har fått et politi som til dels er lammet. Det finnes veldig mye eksempler på godt politiarbeid, men det finnes veldig få eksempler på at vi politikere har klart å gi de midlene til politiet i forhold til de oppgavene vi pålegger dem på ulike måter. Og det toppet seg nylig, da man altså ble tvunget til å ta det som må sies å være et håpløst valg, IKT-satsing, satt opp mot antall ansatte og jobber til de man garanterte jobb til, som er nyutdannet fra Politihøgskolen. Og da er spørsmålet, når gir tidenes satsing på politiet, som regjeringen og statsråden har betegnet de siste årene som, et synlig resultat i form av økt oppklaring, og i forhold til at vi faktisk har en sektor som er i ro og føler at den jobben de gjør verdsettes på en god nok måte.